Bergvirksomheten til Skanska Industrial Solution i Norge utvinner stein til asfalt og bukk. LA Puck er et av uttakene våre. Det eies 60% av Skanska og 40% av Løten Anvending. Her produseres steinmaterialer til asfaltproduksjon, vei og husutbygging. Maskinparken er moderne med miljøvennlige motorer. Varene hentes kontinuerlig ved knusverkene. På lagring, eller kundene henter for sin anleggsdrift. Produksjonskapasiteten er over 100 000 tonn i måneden. På Fornebu har vi drevet gjenvinning av asfalt, betong og steinmaterialer siden 2001. Gjenvinningsanlegget mottar steinmasser fra Oslo og omegn. Vi leverer fra dette ulike ferdigprodukter som benyttes i samme område. Ressursene ivaretas dermed med korte transporter. Anlegget ligger nær eksisterende bebyggelse og en stadig tettere nybygging. Viktig er kontroll på støv og støy for disse naboene. Tiltak med vann og innkapsling er gjort på maskinene. Området har støyvegger og er senket i terrenget. Anlegget, som er mobilt, kan dermed etableres nær bebyggelse. Vi tar også imot asfalt for knusing til gjenbruk. Vår asfaltavdeling kan gjenbruke opp til 20% i sin asfaltproduksjon. Skanska Industrial Solution utvikler flere terminaler for behandling av entreprenørmasser, eksempelvis Avtjerna og Oslo Havn, hvor fokuset er grønne løsninger knyttet til logistikk og gjenvinning, lokal tilstedeværelse, tilpasset anlegg, som løser behov innenfor ulike utbyggingsområder eller regioner. Gjenvinningskonseptet reduserer CO2-utslipp og kostnader i utbyggingsprosjekter ved å øke lokal gjenvinning og gjenbruk av en ikke fornybar ressurs. Transportbehovet reduseres med tilgang til kortreiste masser, samtidig som sjønære terminaler flytter transport over fra vei til miljøvennlig sjøtransport. Terminalene er også forenlig med beliggenhet i bynære og tett befolkede områder.